Sånn som jeg spiller. Morten Harket, du klar med en ny soloplate snart, like over jul. Første smakebit Movies. Kan du si litt om den? Ja, det i motsetning til mesteparten av materialet, så det en av to låter. Som det ser ut nå, en av to låter som ikke skrevet liksom sugd av eget bryst, som det heter. Som ikke liksom den kjernen som har jobbet ut plata. Egentlig litt parallelt med Wild Seed som kom ut før dere ble født. Der var det vel cirka den balansen også. Sånn sett så det jo litt pussig å åpne med en låt som jeg har hentet utenifra. Men den har jo en litt spesiell historie for meg. Det et band som jeg traff ut på gata i Trondheim i 94, Locomotives. Som var tre gutter jeg traff på mens jeg drev på i studio. Jeg hadde akkurat begynt egentlig arbeidet med det som skulle bli Wild Seed. Og det var bare et så trøkk over de gutta der. De var så gira på sin verden, på det de skulle og sånn. Så de kom ut til studio dagen etterpå. Og da fikk jeg høre noen demoer. Og My Woman tror jeg den het da. Det var den låta som jeg nå har gjort da. Så det traff meg litt spesielt. Jeg likte jo, jeg synes jo, altså demoene bekreftet på en måte den følelsen jeg fikk med disse gutta, at dette skulle bli spennende å følge med på. Men den traff meg litt spesielt, den låta der. Jeg fikk et sånt eget kick av den. Så jeg dro rett hjem etter det, og på grunn av den egentlig, så satt jeg ned og skrev det Christmas Card. Så den hadde en direkte, kan du si, det var på en måte det sparket som fikk meg til å skrive den. Jeg fikk en litt sånn fandenivoldsk følelse. Jeg vil ha min, liksom. Det ble Christmas Card. Og så har det jo gått mye har skjedd siden. Jeg har plutselig hatt mange år med A-ha igjen, og så videre. Når jeg nå satt i gang i fjor med å fokusere på albumet, endelig, så har den ligget og surret liksom, den dukket opp igjen. Så spurte jeg gutta om jeg skulle ta den, gjøre noe med den. Og det har vi gjort. Så der den kommer fra, jeg har bare følt at jeg trengte å gjøre den. Så sånn det. Der starter vi. Men det har gått 12-13 år siden forrige soloplate. Hvorfor måtte det ta så lang tid? Ja, det kan man jo spørre seg. Ikke vet jeg. Det mange grunner til det, men hovedgrunnen jo at når jeg gjorde Wild Seed, så var jeg veldig hva skal jeg si, jeg var veldig parat. Jeg var veldig i modus for å følge opp. Jeg hadde masse låtmateriale og var klar for å spille inn en ny rett etter Wild Seed. Men bransjen begynte å gå opp i liminga på den tida der, som førte at jeg trakk meg fra den internasjonale kontrakten med Wild Seed-plata den gangen. For det var så mye som var i ferd med å skje. Bransjen var fortsatt klassisk og gammeldags på et vis. Så var det signaler ute som fikk store konsekvenser for plateselskapene. Og de hadde ikke vendt seg til dette ennå, de hadde ikke justert seg i forhold til det. Så å være artist akkurat da var nesten meningsløst. Så jeg trakk meg. Den eneste gangen jeg har gjort konkrete ting som følge av hvordan selve businessen fungerer. For ellers så det noe jeg ikke bruker så mye oppmerksomhet på. Men da var det helt tydelig, og jeg bestemte meg for å ikke ta i noen ting på en stund. Så det gikk 2-3 år med en nok så smertefull justeringsperiode for bransjen. Og så hadde den i hvert fall vendt seg til at ting var blitt annerledes. Så det var blitt en ydmykhet i de store plateselskapene om at de kanskje måtte tenke litt annerledes. Og da går det an å få de i tale på noe som virker fornuftig. Det grunnen min historie på det. Så da var jeg klar, men da skjedde det også ting med A-ha. Så jeg
sto i et vanskelig dilemma, rett og slett. Fordi at jeg var helt fokusert naturlig på mitt eget. Jeg hadde så mye som jeg ville gjøre. Men var samtidig, som vi alle tre er, den pluggen som kan stoppe det, eller være med og sørge for at det blir noe. Og det ble sånn for meg at jeg valgte da å gå med gutta en ny runde. Og så gikk det 8 år eller noe sånt. Og da går det plutselig 12-13 år i sum. Du har jo vært med i så mange år nå. Er det sånn at ikke du føler prestasjonspress lenger? Nei, selvfølgelig. Det er alltid der. Alltid, absolutt. Det er en viktig del av det. Men det kommer nok mer fra en selv, tror jeg. Det tror jeg de fleste vil si, enn det kommer utenifra. Det utenifra er mer sånn meningsløs grubling over hva som skjer hvis det blir sånn eller slik eller et eller annet. Det er helt formålsløst. Det tjener ikke til noen ting. Du kan ikke, i det du begynner å tenke sånn, så begynner du å forandre på og kanskje få en agenda for hvorfor du gjør ting, som er en annen enn selve interessen for det du holder på med, og det som har tent deg til å gjøre det. Hvis du begynner å skulle justere deg i forhold til hva sannsynligvis de vil like på der og ute, eller et eller annet sånt, så forandrer det egentlig hele grunninnstillingen på et vis. Så det er bare å kutte ut. Leste i et intervju med VG for ikke så lenge siden, hvor du sa at du er interessert i popmusikk som stimulerer utover det umiddelbare. Kan du utdype det litt? Ja, altså popmusikkens vesen er jo nettopp å trykke på akkurat de knappene, kan du si, som gjør at du spisser ørene, og det har liksom det umiddelbare, det umiddelbart fengende hos seg som en helt sentral egenskap. Har det ikke det, så er det ikke popmusikk. Så hvis du skal definere popmusikk, så må det nettopp i hvert fall være det. Ikke sant? Ellers så er det noe som har sneket seg inn gjennom lang tid, at det er en del av kulturen på et vis, slik at det er umiddelbart gjenkjennelig ved sitt vesen. Og da kjenner du det igjen, så det er ikke lenger sånn at du spisser ørene, men det er noe kjent og kjært og gammelt på et vis. Og det kan også kanskje altså musikk som ikke var hitmusikk den gang det kom ut, kan ha langsomt vokst seg til å bli en kjær ting for folk. Og mange ville nok blitt overrasket hvis de gikk i arkivene og så på en del av de kjente, kjære låtene som man kjenner fra gammelt av, hvor få av de som var topp hitlåter. Mye færre enn man tror. Veldig mange derimot av number ones forsvinner helt. Så da har de egenskapen at de vekker stimulansen og får det til å funke akkurat der og da, men de har ikke noe som bærer de videre. Og det er jo de underliggende kvalitetene som popen kan ha med seg, som musikken kan ha med seg, som først har fått til dette med å nå rett inn, mer eller mindre med en gang, innenfor det korte nådetiden som du har, i det det skal ut. Kombinasjonen av det, og at det også bærer med seg noe mer, noe annet, det er en interessant og streng hva skal vi si, streng ordre på et vis å prøve å følge. Og det gjør det krevende på en interessant måte, stimulerende måte. Saktere. Hvordan er Solo-Morten nå sammenlignet med Solo-Morten i 95? Var det 13 år du sa? Nei, ikke så veldig annerledes. Den er vel kanskje enda tydeligere på en måte seg selv. Vil nok i hvert fall etter hvert bli det. Nå er det jo også skjedd så mye annet i løpet av de årene, så det vil jo også prege det selvfølgelig. Så er det annet materiale. Det vil alltid prege det. Men jeg tror at det som på en måte er vesenet i musikken, det er nok så gjenkjennelig. Og et helt annet enn vesenet i a-ha, for eksempel. Så den som på en måte blir meg i den rollen som jeg er når jeg er soloartist, er veldig annerledes i vesen egentlig
enn når jeg når jeg i a-ha. Hvorfor det? Fordi det et annet, det kommer fra et annet sted. Det et annet vesen, rett og slett. Det ikke noe annet. Det ikke annerledes enn at forskjellige folk forskjellige vesener også. Og det henter fram litt andre ting, eller andre ting i meg. Det gjør det. Jeg fremstår på en måte i en annen kropp, altså. Og det ikke noe jeg prøver på, det det blir. VG-nett har akkurat fått bekreftet at du skal gå på scenen på Nobelshowet 11. desember. Ok, det var hyggelig. Takk. Det Hva... takker jeg ja til. Ja, det vel noen sånn 100 millioner potensielle TV-seere eller noe sånt, men kan du si noe om hva du skal fremføre der? Jeg tenker aldri antall TV-seere. Det som viktig den ene sofaen med den lille gjengen som sitter samlet rundt TV-en. Om det 100 millioner av de, eller 5 stykker. Du forholder deg til, i TV, så forholder du deg til enkeltindivider eller en liten gruppe. Det min... Det det jeg opplever som den sunneste måten å forholde seg til TV på. Men du hadde et spørsmål. Det fikk jeg ikke med meg. Hva skal du fremføre? Det blir spennende. Ja. Det hemmelig kanskje, enn så lenge. Ja, det litt hemmelig for meg også ennå. Men det blir noe sentralt fra albumet. Det var jo nettopp Nobelgallaen for 9 år siden, vel, som førte deg sammen med resten av a-ha igjen? Ja, det var det faktisk. Det var det. Ja, det var jo det som skjedde. Det var jo uventet. Jeg var jo helt sikker på at ikke det kunne bli en a-ha-reunion sånn, for at det lå så sterke ting i mitt eget løp, som var helt riktig for meg å gjøre, og så opplevde jeg vel det primært som et ønske utenifra. Det var ingen av oss som hadde tenkt over å skulle gjøre det, liksom. Vi var ikke der, noen av oss. Så skjedde det jo det at når vi spilte der, så fikk vi en type reaksjon fra publikum som var uventet for oss, rett og slett. Og som nådde lenger inn enn vi helt skjønte med en gang. Og det var helt tydelig, altså. Så det førte jo til at Paul og Magne stakk hodene sammen igjen og dro over til Pauls leilighet i New York og begynte å kaste ball på nye låter. Og resultatet av det fikk jo jeg. Da var det 4-5 skisser til nye låter, og da lå virkelig kimen til ordentlige ting der. Det var det som vippet det rundt for meg, egentlig. Da følte jeg at jeg ikke kunne... At jeg ikke skulle stå i veien for at det skulle skje. Så at det ikke kom til å skje, det ble feil for meg. Sånn startet det, egentlig. Men så finner vi gamle mønstre på nytt igjen, og så må vi slåss med det. Så vi har fortsatt vei å gå der. Det har det med. Og nok en gang så vi stadig der at det egentlige potensialet er såpass spennende at vi blir på en måte ikke helt ferdig med det. Det blir mer a-ha. Det får vi se på. Men akkurat nå nok fokuset mitt her. Hvordan får du tid til alt? Du har 4 barn også? Absolutt. Det har jeg. Hva egentlig spørsmålet? Hvordan får du tid til alt? Nei, det jo sånn. Altså, det mitt liv. Jeg jo sammen med barna så mye jeg kan, rett og slett. Og det ofte bra. Av og til så blir det trangere enn jeg ønsker. Men jevnt over så har jeg jo bra samværstid. Jeg kunne hatt en vanskeligere arbeidssituasjon enn jeg har, for jeg har mye tid også hvor jeg hjemme, hvor jeg har fri. Andre har det nok tøffere enn jeg har det der, altså. Bruker du mye tid på å holde deg selv i form? Du holder deg veldig, veldig godt? Det blir hennes påstand. Image da, hvor viktig det? Ser du fortsatt har hull i olabuksene dine? Det hardt arbeid. Men nå må vi... Ja. Det over i et annet intervju om 2000 år.
Du får heller grave i levningene etter meg, og så kan dere diskutere olabuksene i ettertid.